Anbefaler å se del 1 først. Link i beskrivelsen. Hvor i helvete er datteren min? Må du banne sånn? Det er jo julaften. Bestemor? Din jævla bitch. Hva gjør du her da, bestemor? Nei, men er ikke det jo helga? Har ikke lyst til å komme inn på julemiddag da? Ikke faen. Vi hele tannet Lisa sitter på en nærtur. Helga, nå er det jul. Nå må du oppføre deg. Alicia, du skal fucking svare med hjem igjen med en eneste gang. Ja, men jeg har lyst til å føre jul med Bummi-familien. Dette her er ingen diskusjon. Du vet ikke jeg skal legge rumpetår i tannkremen din. Å nei! Please, ikke gjør det! Du må komme med en eneste gang. God jul, bitches. Fitt i faen for snøra. Kom, Alicia. Du skal ta oss med ruta vår nøtt nesmøk. Kan vi det minste lage vaffler når du kommer hjem igjen da? Fuck yes!